tid her. Ja, kom jeg til 2 kje og skytte kje. Jeg vet ikke. Jeg håper det er loster. Følg med, Thomas. Det kje, ene kje sprang mot deg. Det er losdyra. Han er nok oppe på toppen av heia foreløpig. Ja, det ser han der. Jeg går bort på fallet. Så flink! Ja! Han er så flink! Ja! Jeg kom her! Ja! Han står 3 meter unna her. Ja! Kom her! Ja, kom her! Ja! Ja, se her! Se her! Ja, se på den!